Og det ferie at tåsa ut fra 11. kapitlet i Johannes evangelium. Det en kapittel som hever 26 vers, og ferie tåsa om de 4 heltene, eller heltene av noen, de første 29 versene. Hesen kapitlen, han hever, vi kan kanskje si at tverhendinger, særlig øyne, og så syndratræt, og i beskriften og i Bibelen her som jeg har her, hon Lazarus, vi røster opp fra deion, og så gjerne røyer av at drepa Jesus. Men særlig det hendan hendingen vi Lazarus, som vi leser om, og i meste parten av hesten her kapitlen. Da vi ferdig tjøkken et slikt evangelium, som Johannes evangelium, så gjør vi at evnene jo egentlig imisk ut av noen imiske kapitlen. Vi har sett her at Jesus, han hever nekvar taler og nekvar samtaler vi mennesker, og det er sånn at nekvar slukar i sin evangelium. Men så kommer vi øysene til kapitler som hendingar, eller ja, sluk som Jesus gjør det. Og så løs det vi har sånn her kapitlen. Det en søva, kan vi kanskje kalla det for, eller en hending. Og hendingen, hon var ett omätliga störst under. Vi kunde nog säga kanske det största under som Jesus gjorde med han gick ner, han röste Lazarus upp från deion. Och det kunde som det kanske ösna vara imskar grunder til at hadde tidlig vi, og grunder til at Jesus gjør det underverset. Vi vet jo til, som vi flere finner har nevnt, at et av endamalen, og det høves endamalet til Johannes, at skriva heter evangeliet, til det som han skriver i neste kapitlen, 20. kapittel, vers 31, heter at 4 at de skulle tryggva at Jesus Kristus, sonen Guds, og 4 tid, vi at tryggva skulle hava lov i navnet hansara. Og tog det vidt alle tøyene nevne heter at høvus evne og høvus personeren i evangelien det Jesus Kristus. Men her så vi så heter her stora underverket som Jesus gjør det. Og ta vi nå færre inn i hese hendingene, så sier vi at hesen her Jesus som jekker nere i hjørne, han var beie den store frelseren, skaparen som var kommet av himmelen, og øysene sier vi hans egenløykere som et vanligt menneske, som han øysene var. Han var et vanligt menneske til utan synd, han var et sagt menneske, og han var sann og god, og vi suttja boar hesa egenløykene som vi fra suttja tar vi komme ut i hese her hendingen her. Det her underverset, det stender best i, jeg tar med 4 evangelium, og best i Johannes evangelium. Og vi kunne kanskje spørre, hvor teker Johannes det her underverset vi i sitt evangelium? Det kunne være flere årsaker til det. Det kan være at Johannes vil en øyne for syne Jesus fram som den underfotla frelseren som han var og og gjøre det for egenen og øynere øyelig større manna mikvo som ønsker det i vas vær hendet det. Nekvån ekna vittnen som var vittne til det som fører fram hendet det. Han ville vise kraftene og goddomløyka syne hendan dagen. Og et annet kan være til at han ville økja, kunne kalla det, økja trunna tja tøymon, stafesta, hjelpa trunne tja tøymon som var fus at tryggva av han. Han sier middel anna i øynene som vi får komme til, øynene versen, vers 15 sier han, og for tykkere skuld jeg glævor
at det var ikke her fire at de skulle trykva. Altså, han var ikke her ta Lazarus døye, og han sier det her, og at glad for at det ikke var her, så sier han det, fire at de skulle trykva. Så det var en årsøk. En annen årsøk helst øysene fire jeg viser også, at han gjør det øysene fire her, at til etja sånn futjenton og i hæson at teka han av døvun. Som vi da ser flere før, så har det rønt av gjørsta, men tøyen var ikke til det, men nå var tøyen ser han her. Han var kommet ekkert tatt at tøyen sørst og påsken han levde her nere i hjørnet, men her til har det som sagt ikke vært tøyen i hansara, og tar her ikke finnes tidjan, men nå var tøyen kommet. Vi kan også si at enda målet vi at gjøre dette underverset, det kanskje vi kunne finne ut ur vers 4, som vi også får komme til aktor, men her som stender så løs, at ta Jesus hørte dette, sier han, henta sjuke ikke til deg, men gode til dård. Sånner god skal være dyrmætter vi henne. Så det var et endamål vi ser her sjukene til Lazarus og til at han døye. Her underverset til det kjente av underverskene som vi leser om i Johannes evangelium. Det sørste og det største kanskje vi kunne si. Det første det var til at han gjorde vatten til vin. Det neste det var til at han grøtte sånn embetes mansens. Og det tredje var at han grøtte hin sjuka vid Bethesda hil. Og det fjorda var at han mette i 5000 menn omframt kvinner og bøden. Og det femte var til at han tjekka vatten noen. Og det satte var til at han gav henne mannen som var blindur sjånene atter. Og det kjente til så her at han røste Lazarus opp fra dem deion. Til var det 8 træt som han øysene gjør det underversk, og til var han var tidsen. Og vi leser om det at Peter han høgre øyra av en tjenere, høvsprensens, og Jesus grøtte han. Hva dette så først og før Jesus gjør det slukt underversk, at han røste nekken for deg og nøy, det var det ikke. Vi leser om tver æreferner i evangelion om at Jesus røste mennesker opp fra deg. Eller til øyneferner, til i Marskos 6, her vi leser om at han røste de 12 år gamle døtrene til Jairus opp fra dem deg. Og i Lukas 6 leser vi om en anke ur bygdene Nain, hver sånne var deier, og Jesus møtte dem til det for ut til grøvene, og han røste han opp fra dem deier. Men lærte jeg kom færre og holdt vi hentan her kapitlen. Jeg skal lese første vers, og her stender så løs. Mævor la sjukur, Lazarus ur Betania, bygdene som Maria og syster hennara, Marsta, bo i. Vi får ikke nekva vita om denne mannen, Lazarus, men til ønsket det var stod at han kjente Jesus vel. Jesus platt jeg kom i heimtøyra, og heter at Jesus elsker i hese familiene, hese her syskene, og til stendet det. Og ønsket det var stod var til tryggvande mennesker, til tro av Jesus. Navnet tjonen til det her ekkelig vanlige navnet ta døven Lazarus, som fløyre yto, og han ikke til å blanda vid han mannen som vi leser om i Lukas 16, om Røygamann og Lazarus, som var en søva som Jesus fortalte en luknelse, eller hva som kallar det for, om Røygamann og Lazarus som bare døg, Lazarus kom i feng Abrahams, og Røygamann han lette egen opp i deg Røygamann. Det var et ekkert vanlig navn ta døven, som sagt, og ta merker tann som god hjelper, eller god hjelpmøyen. Jeg leser også i første versen,
at de bo i Betania. Det var så att det var två bojer eller bygder som var kallat som i Betania här i Israel, och hade här Betania som hessikene bo i, han la takt vid Jerusalem, och 30 kilometer från Jerusalem. Och Jesus, han var och rande vara och i hino Betania, estan för Jordan. Vi läser vid ändan av 12 kapitlet om det här, att han får av sted, och han får, det sen så i vers 4, 24, så får han av sted, ivrom Jordan, till stege her Johannes fyrst hei døpt, og han dvalte her. Og til stege, til hver Betania, du vil lese i Johannes evangeliet kapitel 8, og vers 28, at dette hendte i Betania, hinnom med i Jordan, her som Johannes døpte. Så det var 2 Betania, Jesus var, det hendte at Lazarus på sjukur, og i Betania, og de bo så i hinnom Betania, så var det nærre vid Jerusalem. Så hadde her vært lytesinter og om landalærerne her nere, kunne vi se. Men låt meg lese vers 2, det sender så løs. Det var Maria som salva i Herren vid salvo, og torska i føtter hansara vid hare søgnon. Bror hennera Lazarus la sjukur. Altså, det sender första verset. Med la sjukur, Lazarus i Betania, bygden som Maria og syster hennera Marsta bo i. Og så grøyer han nærfra hvor Maria er. Og det kommer at i øysene kanskje at Maria, det var så omøtelig vanligt navn ta av døven, og det det framvis nå av døven, begge i Israel og øysene, ja, nekva stedene, øysene i førjen. Og det her navnet Maria, det var det samme navnet som i Gamla testamentet var Miriam, og det var øyne nek som kattlet og ta Miriam opp som var syster til Moses, tog at hon hei en omøtelig stor tøtning fire teg, at han hatt at som det stod ångstene at Miriam, syster Moses, hon var frelsaren til frelsaren. Altså det var jo Miriam som den eldre systeren som gjør det til at Moses kom i heimen til mammas øyne, og at han hatt, kan man si, var bjergaver. Så det var et ekkert vanligt navn. Og det som kanskje sinde løy vi at det stender i øren verset, at det var Maria som salva i Herren vid salvo og torska i føtter hans og vi har i søgnen. Så det at det løkna i Johannes evangelium at han hentingen stender ikke for i 12 kapitlet, altså neste kapittel som vi får komme til. Her stender om det hentingene som Johannes viser av i 11 kapitlet. Hvordan betyr til at han så nevner det i kapitlet framan undan? Jo, det sjående tog at begge i Matteus evangelium og i Markus evangelium stender hentingen øysene. Og de begge evangeliene var skriva lengt framan undan, kanskje en 25 år framan undan, var de skriva, så det var vel kjent om vi ser hentingene som Maria har gjort, at hun er salva Jesus ved seg her salvene, eller oljene. Og derfor har vi det høyre om da vi kommer til kapittel 12. Men Lazarus, bodgen, han var sjukur, og vi vet ikke av kvarjon, men som nevnt at det stender i 4. verset at det var gode til dård. Vi kunne kanskje i det spørre, hvor er menneske sjuk? Hvor er han blivet sjukur? Hvor blir menneske sjuk? Og det bor vi ikke vel å greie fra, men det er aller helst nekvar eller flere årsøkker til det. Og en at vi er en fattelig natura. Det er synden og i hessen heime som gjør at mennesker være sjuk. Det er hvordan en årsøk til det. Det kan også være for mennesker som trykker av Jesus, at det kan være til torre oppfostran, at de gjør sjuk og natur og så sver. Men det kan også være til at mennesker
bøgnløy seta seg opp i møte gode og spotte han, og det kan bli en goddomlig dømer i deg at jeg gjør sjuk og dødja, og det har vi dømer om i skriftene som vi ikke skal komme inn på. Men så det også en sjuka som vi sier her, som gode til dård. Det kanskje sinter torrførst av skilja, men så det stendur i skriftene, og vi kunne hedge sinter nærje på det. Men i alle føren, lett man lese vers 3, og her stendur så løys, at da han var blivet sjukur, ta sendte systrarna Jesus på, og lov å sia, Herre, tann og to elskar sjukur. Vi sier til at Lazarus 82 omsorgarna fotlar systrar, som sendte Jesus på, da han var våren sjukur. Og ter sendte hun på vi omkron øron, ter for ikke sjølvar, så ter høyt en båbæra som fører til Jesus, vi hessen her på honom, han som var i Hino Betania, estanfor Jordan. Og i middelen hesa båar bøyna verda omløy en dæver eller samtøver av genka. Og ta å si at det gikk en dæver, inntil det kommer fram, og djeva Jesus hese her, halt stått og bøyene, ekvelia øynfølt, Herre, tann og to elskar sjukur. Det var det øyneste til skjøtto. Det var det øyneste bøyene var til hansara. Det var greier iver at det var ikke nøyot vi fløyre i åren. Det gav ikke Jesus noe på, etla kraut at han skulle gjøre Lazarus fruskan. Det kom best vi en kunning til hansara. Og så det gos av vær. Og så det her som de sier her, tann og to elskar sjukur. Og de elskar her, det til, vi kunne kanskje kalla det for til menneskelige karløgjen, til året som frommalen øyder fileo, som en vanlig menneskelige karløgje. Og ikke til som vanlige blir brukt om god og om det godomlige, til året som øyder agape. Det viser okkon at Jesus elskar Lazarus som en personligan vin, som med vår tilmann. Den goddomlige karløgjen, han kom øysene til, men Jesus hei alsk til henta mannen som et menneske som han selv var. Vi tar så ofta, eller det har ofta nevnt om Jesus som var et helt vanligt menneske. Her nere i hjørnet, han ble bare mauer, og han ble tystor og svenker, han måtte sova, og så at enda døy han øysene. Men det som kanskje var mest vanlig, det mest vanlige kjenslan, tja menneskjon, og øysene tja Jesus, til at det heter at heva samband og samfela, vi andre mennesker. Så det var Jesus øysene. Han var ekvelige omsorgene fotler, han kjensler, og vi fra Suttja, at da han var kommet ut til grøvene til Lazarus, så stendte jo etter at han græt. Han græt om tannvereløyken, at viner hans var deier. Jesus var en fullkommen medvår. Hese stotte bøyene som systrarna tjonen sendte til hans han den stotte kunningen, kan også lære okkurst bøen. Det ikke alltid nøyot vi tar om nekva årene. Jesus visste, og han veit øysene hvert hjerte okkara bøyer, da vi koma til hans Det minner syndrom til som Maria, mor hans sier vi han, og i tog henting så stender Johannes kapittel 2 om da han gjør det vattnet til vin. Ta for hon til Jesus, hon sier bare 4 år. Hon sier, «Tei hava ikke vin». Og så visste Jesus det. Og så måtte han gjøre som han ville vi til. Og så trygg vi øysene at vi kunne kvile i Jesus som bier til Jesus, at vi kunne letja nekka framfor i han, og så det her. Og han teksar ut i. Ta det Jesus sier dette som langt å ha nevnt, og i vers 4,
Ta Jesus hørte hettar, sier han, henta sjuka ikke til deia, men gode til dord. Ja, soner Guds skal være dyrmætur vi henne. Ta Jesus sier at henta sjuka ikke til deia, merker det ikke at Lazarus ikke får at dødja, men at deie får ikke å være til endelige urslite av hese sjukene. Lazarus får at dødja, men han skulle rysa atter oppater fra deion. Og til verlig endamal vi sjukene at God skulle få dård, at sånne Guds skulle være dyrmætur vi henne. Altså til å si at God løyte hesen at henta så at Jesus skulle komme og røysa Lazarus fra deion, og Jesus hållet skulle være prekvaver som den sanne Messias. Det her som hente her henta deg, dette var et særstakt ontor. Men alle mennesker gjør for å øyne for at oppleve dette samme. Sampars biblene skulle vi alle ryse oppater. Som det stender i Johannes her, evangeliet kapittel 5 og vers 20, her det stender at og de skulle komme fram, altså til deg jo, de som har gjort godt skulle ryse opp til liv, og de som har gjort ønt skulle ryse opp til dem. Det er omøtelig alvarsamt vers og en alvarsam sannløyde, og jeg har vært inne på kapittel 5 og nevnte her at de hadde gjort godt. Det var og rønt å være til at de hadde sett sine synd, at de hadde tidlig møte Jesus som sine frelsere. Og de som hadde gjort ønt, det var de som ikke ville ta møte Jesus, som hadde verket Kristus og ta frelseverket som han gjørte for jokken. Men lett det være helt greit fra skriftene at vi alle skulle ryse oppater fra deion. Og her får vi da livet evigt, enten i evigen ljøse, eller i evigen myskre, til det som Bibelen lærer. Og så stender det i vers 5, her, så stender det så greit, Jesus elsker i Marsto, og syster henne og Lazarus. Og her kommer året elsker i øyne fra træt, og her det at Johannes brukar året agape, til sin guddomlige karløgjen. Altså det vil si, Jesus elsker i begge vi filio karløyga og vi agape karløyga. Her sånn her oppbeborne karløgjen som han elsker i Lazarus vi, og som eisen viser hettar at alt huske hese truisikkene de hørte Jesus til. Vers 6, ta jeg nå hørte at han var sjukur, var han verande her som han var, tvær der enn. Man skulle tro at han stod så skunta i hans herre sted, men nøy, det gjør han ikke, men en årsuk var til til som vi langko har nevnt, eller som vi langko har nevnt. Og jeg tror vi tog at ta i det sender her at han var verande her som han var, tvær der enn, ta var lærersvennerne som var sammen vi noen øyla glede for det. Og jeg var kanskje hoksa, ja, sjølvan til fer Jesus ikke sted, han så mye kynsamer, tog at bant fram han undan, og det var også tog han var rundt å være henne han var. Tverferer i kapittel 20 stendet til at han var rundt å støyne han og teka han av døven. Så han var i deia vanta, sjølvan til fer han ikke sted, akter av samme sted, her var tar kanskje hoksa. Men, så stender det i vers 6, la meg lese vers 6 og 8. Ta han fyrsta, sier han, altså Jesus, vi lærersvennerne, let dere kom færre aktor til Judea. Lærersvennerne skjøtte vi han, og her skjøtte vi hva det hoksa av, Rabbi, det stort søgjene av jødene at lov støyna til, og til først aktor heier, vi no kjennsamer, det lukka som tar sida. Og tar høyt han den her menneskelige øytan, som kanskje ikke var så underligt, tar vært vanlige mennesker, at tar høyt øytan fyrir Jesus, for Jesus nå, så var det altså til at han ble tidsen, og kanskje tar atler, og tar atler skulle lete lov. Og til øytan står 4.
Tar det Jesus sier nekka her i vers 9 og 20, la meg lese det. Han sverar dem såleis. Jesus sverar, hever ikke dævren 12 timer, han som gonger av deg snavar ikke, tog han ser ljøse og i hesson heime. Men han som gonger av natt snavar, tog ljøse ikke ui honom. Hva det Jesus sier her til, virker akkurat som han sverar ui est, og der spyrir ui vest, som vi pleier å si. Men det gjør han ikke, og det som han gjør her til at han teker et åratak som var nok så vanligt ta døven, og han sier, hever ikke dævren 12 timer, og det som det mester til at vi kunne ikke gjøre vi neka. Vi kunne ikke gjøre vi samdøkere. Vi kunne ikke gjøre det en langere eller stittere enn han er. Ongen viner kan luncha dagen, ongen futjende kan stitta han. God til vi gjørst han, og så det han mener vi hettar, at såleis det øysene vi løyve møynen. Og i hesson lufsins vereløyga, det til at det var et ljøs, og lufsins ljøs, og det kunne ikke hente honom vite at han gikk og ljøsene som utanfor Atlangods som Atlangods vi mer. Jeg ikke i myskre, jeg ikke ljøse gods. Og den andalige mønningen vi hesen som Jesus sier her til her, at Herren Jesus levde i fullkomne lyttene for feiersønnen og himmelen. Tøy var ikke vant for at han var drypen, åren avsetta tøy. Han var under varvarsle gods, og det skulle bare best være tantøyma som var avsett honom. Og så løs øya vid øysene at sykva, så løs det øysene vi løy vi okkara. Det Guds hånden og godvøyd når det skal hente at vi skulle hiane. Vi kunne kvila i honom. Så stendur i vers 11 her, hetta tala i han, og så sier han, vi tar, Lazarus viner okkara, sovnaur, men ferdig vekja han opp ur svøvne. Her sier han viner okkara, og han talar om dette som en vanligt menneske, som kjente dette huske som langt har nevnt, og alle helst sier han veldig ofte her, Betania Lazarus 4, at man kom ofte fram vi her, og her kom nekk folk fram vi, og Jesus har ofta vært her. Men øysene viser Jesus i Jesus versen hvor kraft i honom. Lazarus var deier, men for Jesus var det ikke annet enn en svøvner. Og så det til at lærersvennerne sier, ta så lærersvennerne vi han, vers 12. Herre, svever han, så vil han fruskerater. At det akkurat som til at lærersvennerne vil jeg si, han svever. Godt. Så vil han frusker, og det ikke nøye til at affære, til alt og vant mye. Let dem bare være her. Ta røyna lukka som han ivetala Jesus til ikke å gjøre det som han atler. Men sjølvande nytta i det ikke. Jesus hei en atlan, og han hei en karløyga, han hei en omsorgan, som han yngste at utføre. I vers 13 og 14 stend så løys. Jesus hei tala om deg hansara, men tar hildu at han tala om vanlig svøvn. Jesus hei taimon tøy som vær. Lazarus deier. Og her sykja vi så grøtt at Jesus tåsar om svøvn, så mener han vi deia. Men lærersvennerne skilte det ikke. Og vi kunne også huske til at lærersvennerne kunne spørst Jesus, hvordan var du til? Du bare finner på om at han sjuker. Men Jesus taler vi goddomlig om myntoløyga, og til visste lærersvennerne også vel av. Jesus var allvitande, han visste hva det hendte. Og så sier han her i vers 15, og 4 tykkere skuld jeg glæver at jeg var ikke her, 4 at de skulle trykva.
men lät det och färra till hansara. Alltså som ett människa var Jesus själv inte gläver om att Lazarus var död. Vi så ju inte att han grät. Men han gläver att han inte var i Betania tanddagen. Tog han var här var Lazarus inte död. Onka stene i Nya testamentet så vid en nära döje om Jesus var till stegar. Og lærersveinene og alle hine mange mennesker som var til steger, de for at skulle suttja et nekst større underversk enn at øyn ikke skulle dødja. De for at suttja at en mever ble røster opp fra dem deg, og at han hatt skulle tryggftørre være styrst. Tog sier Jesus, og til just det som han sier, at han var glæver, Jesus sier her, 4 at tid skulle tryggva. Tar tro av han, men han ville at tryggtøra skulle være styrst. Og så sier han etter, underfotla, men lærte okkon færa til hansara. Hette så underfot og lærerukt. Og hesen deien som Lazarus hei opplevd, eller til at han var deier, til skulle vid øysene og det, teka som en mynd av andalion, deia. Lærte okkom færa til hansara. Jesus kom, lærte okkom færa til hansara. Hette størst. Jesus kommer til de mennesker som har bruk for honom, og han ønsker å gjøre mennesker som andalige deg, andalige livande. Han ønsker å gjøre dem evet liv. Hette en mynd av det andalige livet som Jesus ønsker å gjøre øynene og kvarjon. Men så det Thomas. Han sier i vers 16, Thomas, som kallades tvøybore, sier tar vi hina lærersvennerne. Lät jag kom vi færa, så vi får døy sammen vi honom. Thomas, han var hesten her personeren som kanskje var sintor, ja, han var sintor pessimistisk, og han var ikke så, han tror kanskje ikke ordentlig på det som vi øyne så ikke stående. Men her må vi si at hvis han var en pessimist, så var han, som onkel har sagt, en positiv pessimistor. Tog at han var til røyre færa. Han sier jo, så vidt få døy sammen ved hånd. Han var helt viserøy, hvis det var førre, så ble det just vi tar alle samler. Men samstående så gjør vi til at han var til røyre at dødja sammen ved Jesus. Og han hever lustet vel etter aller helst, Jesus sier, det sender Lukas 9:23 her, og han sier vi atler, vil onker komme at han amer, må han avnokta seg sjølvan og dagliga teka opp krosshøyn og fylgja mer. Her var Thomas og fyrdøme hendet degen. Så stendur i vers 16, Ta Jesus nu kom, fikk han å vite at han hei langt og lige 4 dager og i grøvene. Ta første dævren gikk vi at påvør sendt til Jesus. Annar og 3 gikk vi at Jesus var verande her som han var. Og den 4. dævren gikk vi at genka fra Betania til Betania. Men sjående Jesus, han visste langt hvordan våre var. Og så leser vi vers 18. Nå var Betania nær ved Jerusalem, en av 15 stadier var i midtelen. Og en stadia var omlag 145 meter, og 15 stadier var så omlag 30 kilometer. Vers 19. Og nekver av jødenen var kommet til Marsto og Mario at trøstet her etter brøver torra. Dette var ekkert vanligt. Det var en sivenja at mennesker kom og gråt sammen vi taimon syrkjande om han som var deier. Det var sivenja at gråta og i skjeideer og at gremja seg, kanskje entar råpa og så framveis. Og så spørningen om det gjør det av hjertan, sikkert har nekk gjørsta, jeg var lest, men det var samstånds av sivenja, det var en vøk og sivenja.
att göra slukt, att gråta samma vid tajmen som gråto. Men att jag tog var ösne i tredje dagar var det en sorgartøy her det syrto og tåsa og omtan deia. Og vi kan skal øysene kunne spyrje okkon hvordan det vi mer og okkon hvordan syrja vi sammen vi tøymon som heva mist. Vers 20 Ta en Marsta fikk å høyre at Jesus kom for hun møte honom. Men Maria var skitande heima vid hus. Her har vi aktor systrarna, Marsta og Maria. Vi kjenner kanskje alle hendingene som stender i kapittel i Lukas, evangeliet kapittel 20, og her har vi lest om at Jesus kom inn til Torra, og Marsta kokkaist, og ville ha Maria hjelpe seg, og Maria hun ser stilt. Og her er nekka det samme, kunne vi sige. Marsta, hun leipa sted, til en hørte om at Maria, hun ser stilt, heima vid hus, og vi lærer kanskje sinter om imisk løykan vi hesen her systeronen, og eisen okken øtlån, vi ikke øt løyka. Marsta var kanskje han her utholda, så vil de ha svær på en av veien. Maria, hun var mer hentan inntongta sett og huksa i, sett friali, og kanskje at hun kvilte, og hun troe, og visste at Jesus, han kunde gjøre et underversk. Det kanskje bare nekka som vi kunne gjøre dere, men det var jo i ødelen for en imiskar som øsene sysken ofte er. Og i vers 21 stendur, Marsta sier vi Jesus, Herre, hei du veri her, så hei brauer ikke døy. Og jeg vet ikke vi kunne se til at Marsta lyser harsta Jesus her, det skal jeg ikke tåre si, men til lykka som søgnas, øysen ta Jesus var innkjadam, og hun kokkaist, at hun ført til Jesus sier, at kan du ikke få Maria å hjelpe, og lykka som djøver noe på, men samstundet sutja vi at hun hei hesa trunna av Jesus, at hei han kommer, så hei han kunne gjørst Lazarus fruskan. Men nu var han så deir heil i grøven i 4 dager, og hva så? Og til så vi i rønt og ver i vers 22, at hun hever en trygg, tog i det senter, men øysene nu vet at hvert så byr god om, djever god her. Her var en trygg, og hun løyd av Jesus. Men hun visste ikke i tog stund hva måtte fære at hente. Tog at, vi leser at, vers 3-24, her sender, Jesus sier vi henne, bror tog skal ryse opp etter, og ta det Marsta sværer honom. Jeg vet at han skal ryse opp i opprørsnene, sørste det. Så, at han skulle få ryse opp tanndagen til hei hun sindrilt via trykva, men og tog sier sværen at her, og hun hei jo også hørst Jesus allerhelst tal om det her. Han hei tal om det i ødelen føren i kapittel 6, om det her at jeg ryser opp at du sørste det. Her stender, jeg kan lukke lese 2 vers, Johannes 6, 23-4. Her stender, og hetta vilje hans som sendte meg, at jeg skal ikke missa av ødelen og han hever givet meg, men røysa til opp sørste det. Så hetta vilje færsmunds, at hvert han og ser sonen og tror han skal hava evigt liv, og jeg skal røysa han opp sørste det. Så hun kjente dette og visste om at det hørste Jesus tale om det, det som hun sier selv i vers 24. Og så kommer vi til dette verset i kapitlet som kanskje er det best kjente, vers 25, her Jesus sier vi henne, «Jeg opprørsningen og løyve, tann og tror av meg skal leve om han så dør», vers 26, «Og hvert han og lever og tror av meg skal i atler æver ikke dødja, trus to heson». Her i vers 25, her sier Jesus så hitt 5.
av tjej og i hesen her evangelien. Hetta goddomlige høyte som visste og viser at han vær og god, eisne medan han gikk her nere. Han sier ikke best, jeg kan røysa opp fra deion og gjøre livande. Nei, han sier, jeg i opprøsningen og løyve. Og dette eisne bådskaperen til okkon og i det. Ta vi til hoksa dette av være andalige deier. Og tog det han sier vi henne, her så grødlige, dette evangeliet, kvørt han og i liver og tror av meg skal i atler ever ikke dødja. Og så spyr Jesus en så bøynlig spurning som man kan, og i vers 26. Trust du heson? Trust du heson? Og hva sverar Marsta? Vers 26, hun sverar i honom, ja, Herre, jeg trykve at du Kristus, soner Guds, han som skal komme i heimen. Og her vittnar hon, for Jesus sjálvun, ja, Herre, jeg trykve. Marsta hei finnje hetta åpenbæra, at det var no mykje at trykva av Jesus for jeg kunne få et evigt liv. Hon er tidlig imot bådskapen, og troe enta Are Lazarus var røster opp. Og eisne Are Jesus hei gjørst krossverket og var risen opp. Hon var en tryggvande, hon hei tro av Jesus. Så stender vers 28. Ta han hette sagt, føren av sted, røpte løgnelige systersøyna, Mario, og sier, Mosteren her, og vil finna til. Hvor ville han finne henne? Hvor ville Jesus finne Mario? Hvor sier Marsta vi henne? Mosteren her, og vil finna til. Jo, det var til Jesus vinertorra var kommet, og han ville trøsta Marie og Øysene. Og det så omøtelig underfullt også om at Jesus på hendamaten. Og Jesus vil finne mennesker. Han ønsker at trøsta, som Jesus fører noen. Han ønsker at frelsa. Han ønsker at hjelpe. Han ønsker at være okkara veløyere. Og tog bådskaperen hesen, og vi kunne lese vers 22, det sørste verset som vi leser i det. Ta i hon hørte i hettar, røstest hon, skundeslige, og før til hans herre. Hette avløyingen av at trykva av Jesus. Hette til ein og hver øyre gjerra som vil ha hjelp fra Jesus. Øysen til at det kommer til hettar at komme kjenne han som sin personlige frelsere. Ta i hon hørte i hettar. Vi høyra nek. Vi høyra kvann den øyneste det, kan vi si, tar antall i lotnar, frelse, og firegjøving, og nøye, og evigt liv, Jesus som får ut av Golgata kross, at dødja fire mennesker, vi høyra det atter og atter og atter. Men hva nytta til, hvis vi bare være sittande her som vi alltid har sittet, det vil si, ikke vilja teka og imøter her som bådskapen. Og her Maria og firedøme hendan dagen. Ta i hun hørte hettar røstest hon. Og det stendet ikke bare til at hun røstest, men hun røstest skundeslige og før til hans herre. Jeg færa til Jesus, det det beste som et menneske kan gjøre. Og vi kunne færa til hans herre og være frelst. Vi kunne færa til hans herre og være hjulpt. Vi kunne færa til hans herre og være trøsta, og så framvegis. Tog skal bådskapen min enda vi i det, og sier, gjør det som Maria gjør det. Røys det skundeslige og fær til Jesus. Skulle be sammen. Gå feir, vi takkar deg for at vi da kunne være sammen i det til hentan her bibeltøyman i Iktus. Takk for alt de som har vært sammen med meg og høyra og i sjønvart noen feir. Det ikke kvann ønstakan av dem og tøyner hendur og byd om at
Sikna kon einstakan av dem. Takk for nøye tøyna og kærlega tøyn til mennesker. Takk for tøyn omsorgan for mennesker, så løy som det er for Jesus syskjon. Takk for at du var den samme i det. Lett jo kun tøyna hentor, be at du må tøyna sikning i land og folk. Tøyna navnet. Amen. Skal jeg røyna sinja en sang etter det. Og jeg skal lese første vers av han. Han byrja så løys. Og et navn best kjenne som hever, så et vire ta deien nær. Og et navn best et øynasta djøver fri, kvilo og i salina mer. Skal røyna sinja hent og sanjen. Et navn best kjenne som hever, så et vire ta deien nær. Og et navn best et øynasta djevor, fri kvilo og i salina mer. Og vinur må kjenner du ta, ta navn som gjør myskre til deg, som gjør Guds fritjøk noen løs deg her, og oppe i deg stumper. Vi glede og frie til gonger, og vi kjær fra smått og til borg. Og kjøtt støyer tøkk opp på sanger, her fyr best vær grator og sorg. Og viner må kjenner du ta, ta navn som gjør myskre til deg, som gjør Guds fri, kjøkken og løs deg her, og oppe i deg stumper. Ta brøyer så et ljøs og inna glede, her fram til i høymen noen fer. Ta åkar av vånleison veje, deian, dømen ta ber. Og viner mun kjenner du ta, ta navn som gjør myskre til deg, som gjør Guds fri, kjøkken og lys dagen her, og oppe i deg stumper. Hvert øynasta navn som du visste, for gonger og misser sin glans, men Jesus sin sørste og fyrste, ui evernar stendur navn hans, og vinur mun kjenner du ta, ta navn som gjør myskre til deg, som gjør Guds fri, kjøkken og lys dagen her.